I denne filmen skal vi vise deg hvordan vi bygger innholdsproduksjon sammen, jeg og Eva Brattvoll. Og det vi har gjort forut for denne filmen, det er at vi har brainstormet disse kulepunktene du ser på skjermen nå sammen. Både i noe som skal være med i en film og noe som skal tekstes opp i ettertid. Det som har skjedd siden vi lagde disse kulepunktene, det er at jeg har spilt inn filmen som ligger på toppen, Eva. Kan du vise den? Der ligger en film som jeg har spilt inn basert på de kulepunktene som ligger under der det står modulen. Hvis du går litt lengre ned, Eva. Der, ja. De har jeg spilt inn. Eva har nå akkurat sett på filmen jeg har laget. Og nå er vi klart å vise den prosessen vi går gjennom når vi skal produsere en side. Det er jo sånn at jeg er veldig god til å uttrykke meg på video, og er dyslektiker. Eva er veldig dyktig til å uttrykke seg skriftlig. Så nå skal vi se på hvordan den prosessen blir, og ja, dette blir personlig, men vi tenkte at det kanskje var greit for dere å se hvordan vi gjør det. Ja, da starter jeg med å trykke redigere, fordi nå skal vi jo inn og redigere denne her. Og du har jo allerede lagt inn videoen din her, Magnus. Jeg synes det alltid er greit å ha med en tekst som sier noe om hva slags video det er, sånn at han slipper å henge i løse lufta. Og her står det jo hva den videoen handler om. Nå kan jeg jo ta bort det Magnus og Eva. Det er jo bare for at det er vi som skal jobbe med denne siden her sånn. Nå har jeg jo sett igjennom videoen din, og jeg tenker at disse punktene her har du jo fått tatt med. Kanskje vi skal skrive litt mer om det, eller kanskje ikke. Her er jo alltid diskusjonen da, om vi skal si det dobbelt. Når jeg har sagt noe i videoen, det er en måte å uttrykke seg på. Så er det alltid en diskusjon vi har kontinuerlig, det er om at skal vi både si det i videoen og med skrift, eller skal vi bare si det med videoen og så ta komplementerende informasjon med skrift. Hva synes du vi skal gjøre nå, Eva? Jeg tenker i alle fall at vi kanskje skal ta et par av disse tingene med videre, da. Så har vi dette kulepunktet som jeg har satt oppe her med at selv om man har en plan i begynnelsen, så blir det revidering underveis. Altså, man må ikke glemme det, liksom, at det er ikke noe som er hogd i stein i utgangspunktet. Men la meg komme et lite forslag her på noe teksting. For det første i videoen ser du hvordan du oppretter moduler og sider i Canvas, og hvordan du kan flytte dem rundt. Noe av det som du ikke viste der, det var jo det at en kunne redigere overskrifter og innrykk og sånne type ting også, men det trenger vi vel ikke ha med her, fordi det jeg har tenkt skal komme om et par sider, det er et introduksjonskurs til hvordan man bruker Canvas praktisk. Ja. Og der tenker jeg at jeg skal vise det praktisk. Så du kan godt si litt om det, men jeg har tenkt at vi kommer tilbake til dem ikke så veldig lenge. Ja, da skriver jeg at både moduler og sider kan du redigere. Og det kommer vi tilbake til senere i denne modulen. Høres bra ut. Og så setter jeg her at ikke glem at selv om du har en plan når du går i gang med arbeidet, og jeg skriver riktig her, så vil du nok endre på innhold og rekkefølge underveis, sånn at vi har med det. Ja, det tror jeg skal poengtere i en film når vi gjør det praktisk etterpå, for det gjør vi jo veldig mye. Det at vi gjør om på overskriftene, vi flytter de forskjellige rekkefølge, og vi sier at, så diskuterer vi veldig mye hvem rekkefølge de forskjellige sidene skal stå i. Ja, så tenker jeg litt grann at nå har du jo sagt veldig mye i denne videoen, så jeg tenker på et par av de andre kulepunktene her. For eksempel dette her med
teorien. Du viste jo i videoen liksom at, at du har spredd teorien litt utover, men at kanskje vi kan skrive noe om det i forhold til denne, disse andre tingene som vi tenkte å ha inn på CR. Nå kan jeg si det at den der punktet der, det den har du gjort, den der screencasten hvor du viser. Ja. Det jo filmen, så den tar jeg bort også etter hvert. Men det jeg tror jeg gjør nå for å rydde litt i grannet her, det at jeg, nå tar jeg bort de kulepunktene. Og så går vi på den tekstingen som i tillegg, men jeg skal ta med det med teorien og sånt nå, litt grann under her. Og da tar vi altså bort de, for at du også nå kvalitetssikrer og føler at de punktene har vi omhandlet i videoen. Ja, jeg tenker det at det på en måte greit, og da så det noe poeng i å liksom tekste det i tillegg til videoen, eller må vi forutsette at folk faktisk ser videoen, tenker jeg litt da. Og så blir jo videoen tekstet i tillegg, så man får jo både som lyd og som tekst. Og det jo liksom noe med når skal du lage video, når skal du lage tekst, og ikke gjøre alt dobbelt opp, det ja, jeg tror ikke det noe poeng i å gjøre begge deler her, men la oss se da når vi kommer litt lenger i tekstingen her sånn, hvordan vi gjør det. Og da tenker jeg litt sånn, vi må ha en overskrift først her, skal vi kalle det for en rød tråd? En rød tråd, ja, en rød tråd i modulen, men vi jo på... ja, det først på neste side vi skal gå inn på sideinnhold. Så ja, ja greit. Nå får vi veksle litt mellom hva vi snakker om nå og hva vi holder på å vise. Ja, nei, men altså dette med en rød tråd da, så sier jeg at det viktig å skape en kan sette en rød tråd i sånn anførselstegn her. Når du skal, ja, hva skal vi kalle det? At du skal bygge en modul. Bygge en modul, ja. En modul. Det må være sammenheng mellom sidene. Da må du ta noen avgjørelser om hvordan du best kan presentere innholdet for kursdeltakeren slik at det gir mening. Jeg tenker at der har vi jo, det alltid argumenter for og mot rekkefølge, det tror jeg vi bør si noe om. For det alltid sånn at på det aspektet hadde vært lurt å ha dette først, men på det aspektet hadde vært lurt å ha dette først. Så mellom deg og meg så blir det alltid en diskusjon som vi sammen konkluderer på. For det det er ofte sånn at du vil sortere sidene annerledes enn meg, og da blir det en diskusjon mellom deg og meg hva vi ender opp på. Ja, ja, det det jo klart å gjøre, men jeg tenker jo litt her at... Burde vi ikke tekste opp det? At det er ulike måter å... At det alltid argumenter for og mot forskjellige typer rekkefølger på sidene, men at man må på et eller annet tidspunkt så må man bli enig og velge... En vei. Vil, hva skal vi kalle det for, fatterne av modulen ha ulik oppfatning av hva som er den beste... røde tråden igjen, kanskje? Røde tråden? Nei, egentlig ikke den beste røde tråden, tenkte jeg, men den beste rekkefølgen. Fordi at det jo liksom for å skape en rød tråd da. Det litt semantikk egentlig bare det der. Men hva som den beste rekkefølgen av innholdet? Og her det jo sånn, Eva, at ofte så begynner vi jo med teori for å lære begreper og teori, og så går vi mer over til praktiske, men det jo ikke alltid sånn. Det ikke alltid det sånn. Men jeg tenker det at... Det viktige her at man har en form for naturlig progresjon, og at man må på en måte
Tilegne seg... Ja, så at man må kunne, eller at man må tenke hva som bygger på hva. Ja, det greit, for det jeg mener på, det at du må ha begrepsapparat på plass før du kan bruke. I praksis betyr det for eksempel at man må introduseres for begreper eller teori tidlig, slik at man kan anvende disse senere, eller at man lærer ferdigheter før man skal gjøre noe i praksis. Det er jo ofte sånn bruksanvisninger her, ikke sant? Man forteller hvordan skal du gjøre det, og så prøver du selv etter hvert. Ja, det synes jeg blir bra. Tenker at det kan være en sånn ting da. Samtidig da, så er det jo, og spørsmålet her er jo om vi skal ta med noe om det, at man av og til sier at folk liksom må lære gjennom å gjøre feil, altså prøve å feile, og så at man derfor på en måte lar de utforske og jobbe med problemløsning selv først, og så etterpå på en måte gi bruksanvisning da, men jeg vet ikke helt det, altså om vi skal ta med det her. Jeg fanget ikke helt hva du mente, så det tilsier jo at jeg ikke kanskje skal ha det med, for jeg skjønte ikke helt hva du mente. Nei, jeg tenker litt på det her at ofte så sier man det at liksom å gjøre ting i praksis er det du lærer best av, ikke sant? Og det har vi ofte mot slutten av en modul. Ja, men så er det ofte sånn det her at kanskje du lærer best gjennom at du først prøver og feiler, før du på en måte får vite akkurat hvordan du gjør det, at da har du liksom blitt litt mer selvstendig i det, eller skjønt hva du har gjort, men det kan jo bli litt frustrerende det også. Nei, jeg tror vi dropper å ta med... Det blir for abstrakt å forklare, tenker jeg, for det er jo ikke alle som feiler, liksom, og så videre. Ja, Ja, nei, jeg lurer på om vi skal holde den der, ja. Nå skal jeg bare ta oss og markere denne her inn som en overskrift bare, sånn at jeg har gjort det. Vi har jo litt sånn faste overskrifter. Da har vi tatt med dette første punktet her sånn. Da sletter vi det og sier at det er ivaretatt. Og det er ofte den praksisen vi har, at vi sletter punktene etter vi har tekstet dem opp. Ja, og så er det jo da... Så her må vi jo på en måte forutsette at vi vet noe om hvor lang denne modulen skal være. Altså, ja, og problemet er at i denne modulen her så snakker vi om produksjon av en enkelt modul. Men det som kommer på neste punkt, det er jo på en måte når vi ser et helt studium eller et helt kurs som under helhet, at hvis det står at du skal bruke 2 uker, og 2 uker hos oss er 40 timer, det er det vi prøver å si med det som står under deg, gjør vi ikke det? Altså, at du må passe på at du ikke... Nei, altså, jeg tenker jo litt grann her at selv om du lager på en modul, så er det jo... Altså, en ting er jo hele kurset, det vet vi jo. Og når vi har satt opp det, så har vi jo fordelt liksom hvor mye tid hver modul skal ha. Og det er klart at det må vi jo ta innover oss når vi lager modulen, at vi lager et innhold som faktisk er tilpasset den tiden som er satt av. Altså, det er jo liksom, vi vet noe om hva som skal læres i denne modulen, hva vi ønsker at de skal tilegne seg og få til. Men så må vi jo ikke ha sånn at hvis vi skal holde på i 5 uker, at det bare liksom er 3 sider, eller at det er liksom 1000 oppgaver som skal gjøres på en uke. Ja, det er liksom... Men her er vi helt enige, Eva. Det er, vi sier det på forskjellige måter. Det handler om at det er proporsjonalt med arbeidsinnsatsen som forventes. Ja. Det er læringsinnholdet vi lager med oppgaver. Ja, og da tenker jeg det her at, at kanskje vi skal ha en omfang av faginnhold oppgaver i en modul, og så sier det at når det gjelder... innhold, så må det må skal vi se innholdsproduksjon nei, når det gjelder innhold setter jeg
både tekster og oppgaver. Må det stå i stil til, hva vil du kalle det, arbeidsinnsatsen? Hvis jeg bruker sånn akademisk språk, så vil jeg kalle det normert tid, eller normert arbeidsinnsats. I våre studier så jo normert arbeidsinnsats på 15 studiepoeng. I forhold til statlige direktiver så det 20 timer i uka. Så hvis en modul går over 3 uker, så jo forventet arbeidsmengde 60 timer med den modulen. Altså, da sier jeg at når det gjelder innhold, både tekst og oppgaver, må det stå i forhold til den til tid som avsatt for deltakeren til å jobbe med modulen. Og da mener jeg jo da fra den som har lagd kurset sin side da. Vi kan jo ikke ta høyde for hvor mye tid deltakerne har fått, for eksempel fra arbeidsgiver til å jobbe. Ja. Vi må jo ta det i forhold til hva vi har. Så kan jeg si at vanligvis vil en modul ha en varighet på 1 til 2 uker. Noe som tilsier på 15 studiepoeng 20 timer per uke. Vi jobber cirka 20 timer per uke. Da er det viktig at arbeidsmengden ikke er for stor eller for liten. Ikke er for stor eller for liten. Og så må jeg si det at her må man både se på det faglige innholdet og oppgaver som gis når det gjelder anslå tidsbruk. Samtidig må man sikre at det er nok innhold eller nok faginnhold og oppgaver til at deltakeren lærer det man skal i modulen. Jeg synes det veldig riktig det vi har nå, men vi på vei til å bevege oss bort fra overskriften her. Som egentlig bare avspeiler den første delen, skulle vi revidert overskriften. For at den første overskriften den går jo egentlig bare på å bygge skjelettet av tomme sider i Canvas. Enten så burde vi flytte dette over til en egen side, eller så burde vi forandre overskriften på siden litt, synes jeg. Nei, det synes ikke jeg, fordi at det å sette opp det skjelettet, da, om du vil, det omhandler også om at du må gjøre jeg tenker selv om jeg nå her skriver liksom faginnhold, da, så jo det i form av sider, og det jo klart at sider kan jo ha mye eller lite innhold på seg, men jeg tenker det her når vi kommer over til det å jobbe med at vi skal sette inn oppgaver eller andre typer innhold, så jo det en del av skjelettet det også. Ja, ok. For jeg tenker at vi går fra skjelettet til kulepunkter, og så produserer vi innhold, og så kommer jo dette her i starten og slutten av en modulproduksjon, det vi beskriver her. Jo, men det derfor vi har denne videoen først også. Ikke sant? Ja. Der forklarer jo du de da, så kommer dette her som på en måte, som du ikke sier noe om, men som jeg synes er viktig at vi får med inn. Ja, ok. Og vi har jo sagt her, ikke sant, at skal vi ha en egen side om det med modul, lengde, tid og sånn, så det, altså ok, hvis vi skal ha det, så kanskje vi får ta og vurdere det senere da, kanskje denne her skal flyttes da, men Nei, altså det jo ikke så lang side, så det blir jo kanskje fort veldig mange sider. Men, ja, det jeg tenker da, at la oss ta det litt sånn overordnet her. Og da har jeg litt lyst til å sette inn her også at
Det er også viktig å tenke på variasjon. Ikke bare mye tekster og videoer. Og så avslutte med en oppgave eller flervalgs test. Vi ønsker å aktivere deltakeren også underveis. Dette gjør vi gjennom å ha frivillige test deg selv oppgaver, diskusjoner med refleksjonsspørsmål eller mindre oppgaver som skal leveres inn. Er ikke det en grei sak å ha med, liksom? Jo, skal vi snakke om at vi allerede når vi vurderer de oppgavene, så vurderer vi omfanget av tilbakemelding? Eller hører ikke det hjemme her? Nei, det tenker jeg. Ja, ja. Kanskje vi skal... For det er jo i oppgavedesignet som vi på en måte... Jeg husker at når vi lagde MOOC og MOOC 1, så snakket vi egentlig om en eller to eller tre nivåer av hver oppgave, som avhang hvor mye ressurser vi har til å gi menneskelig tilbakemelding. Da. Ja, altså det har jo... det har jo så, altså det er jo et moment inn her det også, men det har jo for så vidt betydning for det skjelettet det å tenke da, men skal vi tenke at det lærte dem i NettPed 1, og det dekka vi i den modulen vi lagde om digitale oppgaver, at de har fått noe der? Jeg tenker at det kan være greit å minne folk på det en gang til, ja da, og si at når du legger inn oppgaver, tester, diskusjoner og lignende, må du også tenke på hvor mye dette i så fall vil kreve av tilbakemelding fra faglærer og eller sensor. Skal vi skrive noe om lag tidsregnskap i parentes, for det pleier vi å gjøre, altså. Hvor mye tar dette å vurdere denne oppgaven i tid, minutter? Ja, eller kanskje... Vi anbefaler... Kanskje vi liksom skal forklare det litt grann, da, at hvis du har mange typer oppgaver eller mange elementer som krever tilbakemelding fra en person, ikke sant? Da skriver jeg faglærer sensor igjen her da. Må du sette av tid til dette i selve driftsfasen? Det er kanskje for vanskelig å bruke driftsregnskapet, kanskje, for det er vel egentlig det vi gjør. Vi setter opp så mange timer har vi, og så velger vi å prioritere de timene vi har i drift. Ja, og da kanskje vil du ikke ha rom for å lage for mange oppgaver som krever personlig vurdering og tilbakemelding, men heller bruke interaktivitet som kan gi automatiske tilbakemeldinger, eller at deltakere kan svare hverandre. Nå har du egentlig sagt det, men skal vi ha en ytterligere klargjøring at dette her med
kvalitet ofte må gå på kompromiss med timer tilgjengelig. Altså du har skrevet det, men skulle du ha en sånn avsluttende setning der på at det alltid en diskusjon når vi lager innhold om kvalitet kontra tilgjengelig tid? Det en fortløpende dialog. Da vil jeg ha på den her oppe i så fall. Det blir ofte et kompromis mellom kvalitet og hva var det du sa? Ressurser, tid. Ja, ressurser jo både tid og penger og mennesker og alt. Som tilgjengelig i driftsregnskapet på kurs, i gjennomføring av kurset. Ja, jeg må jo sette for utvikling og gjennomføring av kurset, tenker jeg. Og nå har jeg satt inn det med variasjon og sånne type ting, og de tingene der, er det da noen andre, jeg synes vi har fått dekket dette ganske godt, nå trykker jeg lagret her, så kan vi jo ta en liten titt på den. Her filmen. Vi har forklart hva, vi har fått på litt grann teksting. Ja, jeg synes det begynner å ligne det som var, det til og med mer enn hva jeg tenkte om i utgangspunktet. For hos meg så hadde jeg egentlig tenkt å ha den rød tråd og omfang som egen side, men jeg ser at det hadde blitt veldig lite på den siden hvis vi ikke hadde tatt det inn sammen da. Ja, nei, jeg tenker at dette er vel egentlig det vi har lyst til at man skal tenke på når man begynner å sette opp det skjelettet. Du har vist liksom det praktiske, så det har vi først, og flytte rundt og alt mulig sånn. Og så kommer noen sånne betraktninger under om hva du må tenke litt på når du setter opp skjelettet, ikke sant? At det følger denne røde tråden, og at du prøver å lage litt variasjon, ikke sant? At det kan... At du putter inn noe interaktivitet innimellom tekstene når du flytter det rundt, sånn at det ikke blir veldig sånn passiv på Zoom først, og så skal man gjøre veldig mye på slutten, at det strøer det litt utover om en vil. Da. Så ja, nei, jeg synes denne kan funke, Magnus. Nei, men da sier vi oss fornøyd med den, og så har vi spilt inn denne prosessen, og da kan vi... vise denne filmen på slutten av neste side, som da går på det å produsere innhold. Da har vi gitt et eksempel av hvordan vi produserer innhold når vi gjør det sammen. Ja. Men bare for å si det, den neste siden, den er jo laget sånn at da hadde jeg på utgangspunktet laget kulepunktene, og kvalitetssikret kulepunktene på deg. Du skrev inn en del kulepunkter på neste side, og så lagde jeg filmen, og så skrev jeg det meste av teksten, og så reviderte du den teksten som jeg hadde skrevet inn allerede. Så dette er en måte å gjøre det på, at vi gjør det sammen. Andre ganger så gjør den ene det, og så kvalitetssikrer den andre. Ja, og så er det jo selvfølgelig også veldig stor forskjell i om dette er temaer vi har diskutert mye over tid, eller om det er ganske nye ting. Så vil jo noe vil jo ta mye lengre tid enn andre å gjøre i praksis. Og vi kan jo sitte og jobbe i både dager og uker med en side før vi helt fornøyd innimellom, og andre ganger så går det ganske raskt.